bra I racing för det och Så det jävligt med vindsus som trend på linje med en gammal Volvo 145. Kryl ikke akkurat av, ikke lenger kjemmer på den bilen ser det ut som, men så er det svenske byggjæren faktisk flinkere enn Stig til å kjøre. Det stiger jo stort sett adanka engelske halvbro-restøyene, så...